Bortenfor alt i et land i det fjerne over bakker og berg bak den 11. stjerne finnes et snødekket isfjell der hvitpepperen gror. Det her julenissen har sitt kontor. Det 20. desember, og 4 dager igjen til jul. Nisseline sitter ved pulten sin og jobber, mens bemanningsdirektivet drikker formiddagskaffe i stolen sin. Det lyder et «sjup» i vakuumrøret, og Nisseline åpner beskjeden fra nissen. Der står det: «Kom, fort, det er noe rart». Nisseline går inn på nissens kontor. Han står med intercallen i hånden. «Hei, nissefar, hva skjer?» «Sj, hør», sier nissen, og holder intercallen opp mot ansiktet til Nisseline. Inni all pipingen hører hun smånissene. Har de fått sukkersjokk? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror de er stressa. Nisseline og nissen står som trollbundet og ser på smånissene. Jeg tror de koser seg. Det kan de ikke. Det er jo galskap her inne. Galskap! Jeg tror faktisk de trives med tempoet. Se på produksjonstavla. Hva? Vi sniker oss ut så vi ikke forstyrrer dem. Det 20. desember, og 4 dager igjen til jul.